Leksjon 1. Fleksible retningslinjer. Hei, Anna. Jeg har lest om den nye hotellpolicyen. Hei John, virkelig? Hva er oppdateringen? De har gjort det mer fleksibelt for kanselleringer. Det er flott. Hvor fleksible snakker vi? Ja, vi kan avbestille opp til 48 timer før innsjekking. Det er veldig nyttig. Det gir oss mer frihet. Nøyaktig. Det reduserer stress når du planlegger turer. Har du noen gang måttet kansellere en reise i siste liten? Ja, det er frustrerende. Denne politikken gjør det enklere. Leksjon 2. Vekkelser i hjemmet. Hei, Anna. Har du tenkt på måter å friske opp hjemmet ditt på? Hei John, ja. En liten forandring kan være en fin måte å blåse nytt liv inn i hjemmet ditt. Avtalt. Har du prøvd å omorganisere møblene? Jeg har. Det gjør en stor forskjell i hvordan rommet føles. Det gjør det virkelig. Å legge til planter kan også lyse opp et rom. Absolutt. Jeg elsker å ha grønt rundt. Hva med å male en vegg i en annen farge? Det kunne vært gøy. En dristig farge kan virkelig endre stemningen. Ja, det er utrolig hvordan små endringer kan skape stor innvirkning. Leksjon 3. Historiske reiser. Morgen, Anna. Leste du om de tidlige oppdagelsesreisene? Hei John, ja. De møtte voldsomme stormer under sine reiser. Høyre? De seilte sent på sesongen, noe som var risikabelt. Det er utrolig hvor modige de var. Etter 66 dager på havet fikk de endelig øye på land. Det må ha vært en lettelse. Kan du forestille deg hvordan de følte det da de så sandstrendene? Det ville vært en blanding av glede og utmattelse. Absolutt. Reisene deres formet verden vi kjenner i dag. Leksjon 4. Australian Unity. Hei, Anna. Vet du hvordan Australia ble styrt før 1901? Hei John, ja. De ulike delene var separate kolonier. Nøyaktig. Det er interessant hvordan de opererte uavhengig. Høyre. Men i 1901 slo de seg sammen for å danne en enkelt nasjon. Det var et viktig øyeblikk i deres historie. Det var det virkelig. Det markerte begynnelsen på et enhetlig Australia. Tror du det styrket identiteten deres? Definitivt. Samhold gir ofte en sterkere følelse av tilhørighet. Jeg er enig. Å lære om historie hjelper oss å forstå nåtiden. Leksjon 5. Kunstige ideer. Hei, Anna. Jeg så det siste kunstprosjektet ditt. Det er en så gjennomtenkt idé. Hei John, takk. Jeg likte å lage den. Jeg burde prøve å lage litt håndverk også. Noen forslag? Absolutt. Du kan begynne med enkle papirhåndverk. Høres gøy ut. Hva slags papirhåndverk anbefaler du? Kanskje prøve origami eller lage gratulasjonskort.
Jeg elsker de ideene. De høres kreative og avslappende ut. Nøyaktig. I tillegg lager de flotte gaver til venner. Det er sant. Jeg kunne tilpasse dem til spesielle anledninger. Leksjon 6. Navigere meninger. Hei Anna, har du fulgt de siste diskusjonene på nettet? Hei John, ja. Det er interessant å se hvordan folk reagerer. Noen avleder enten oppmerksomheten bort fra kritikken eller erkjenner dem. Nøyaktig. Det er en smart måte å håndtere vanskelige situasjoner på. Jeg la merke til at noen til og med benekter kritikken først. Ja, og det er fascinerende hvordan det kan endre seg over tid. Tror du det er mer effektivt å erkjenne problemer? Definitivt. Det viser modenhet og vilje til å forbedre seg. Jeg er enig. Å delta i konstruktiv dialog er viktig. Leksjon 7. Planleggingsvalg. Morgen, Anna, vurderer du fortsatt reisealternativene dine? Hei John, ja, det har jeg. Jeg utforsker forskjellige destinasjoner. Det høres spennende ut. Hva med deg? Jeg tenker på en strandferie eller et fjellferie. Begge høres fantastisk ut. Foretrekker du avslappning eller eventyr? Jeg liker en blanding av begge. Slapp av på stranden og fotturer i fjellet. Det er en flott balanse. Har du satt noen budsjettgrenser? Generelt ja, men jeg er fleksibel avhengig av erfaringen. Det er smart. Det er godt å gi rom for spontanitet. Leksjon 8. Motespenning. Morgen, Anna, jeg så de nye skoene dine. Er du spent på å bruke dem snart? Hei John, definitivt. Jeg gleder meg til å vise frem de nye sparkene mine. De ser stilige ut. Hvilken anledning har du tenkt å bruke dem til? Jeg tenker på å bruke dem til den kommende festen. Det høres perfekt ut. De vil definitivt komme med en uttalelse. Jeg håper det. Jeg elsker hvordan de passer sammen med mange antrekk. Allsidige sko er et must. Har du et favorittantrekk i tankene? Ja, jeg har en søt kjole som passer perfekt til dem. Det høres fantastisk ut. Du vil se fantastisk ut. Leksjon 9. Sunne valg. Hei Anna, visste du at å inkludere mer frukt og grønnsaker i kostholdet ditt kan styrke immunforsvaret ditt? Hei John, det er et godt poeng. Jeg har prøvd å spise sunnere i det siste. Kjempebra. Hva slags frukt og grønnsaker liker du? Jeg elsker bær og bladgrønt. De er så næringsrike. Ja, bær er spekket med antioksidanter. Har du en favorittmåte å spise dem på? Jeg nyter dem i smoothies eller bare alene. Hva med deg? Jeg liker å legge dem til yoghurt eller havregryn til frokost. Det høres deilig ut. Har du prøvd noen nye oppskrifter i det siste? Jeg lagde en grønnsaksrøre forrige uke.
Det var fargerikt og smakfullt. Leksjon 10, blomsterunderverk. Morgen, Anna. Jeg så noen vakre rosa og gule roser i hagen. Hei, John, de høres nydelige ut. Har de en søt lukt? Ja, det gjør de virkelig. Jeg elsker hvor velduftende roser kan være. Jeg liker å se biene mens de tar pollen fra dem. Det er fascinerende hvor viktige bier er for økosystemet vårt. Absolutt. De hjelper bestøve ikke bare blomster, men også avlinger. Har du noen gang vurdert å plante dine egne blomster? Jeg har. Jeg tror det ville vært givende å se dem blomstre. Definitivt. I tillegg tilfører det skjønnhet til hjemmet ditt. Leksjon 11, lær av feil. Hei, Anna, husker du skoledagene våre? Hei, John, ja. Jeg tenker ofte på hva jeg ville gjort annerledes. Samme her. Jeg skulle ønske jeg hadde vært mer oppmerksom i timen. Høyre. Noen ganger ble jeg distrahert av venner i stedet for å fokusere. Det er lett å bli avviklet. Hvilke fag likte du best? Jeg elsket kunst og historie. Disse timene var alltid morsomme. Jeg likte vitenskap, og eksperimentere var spennende. Ja. Jeg tror at hvis vi hadde brukt oss mer, kunne vi ha lært enda mer. Absolutt. Det handler om å utnytte mulighetene vi har. Leksjon 12, kunstnerisk potensial. Hei, Anna, har du noen gang tenkt på å finne et skjult kunstnerisk potensial i våre egne hjem? Hei, John, definitivt. Det er så mye kreativitet som venter på å bli avdekket. Nøyaktig. Selv enkle gjenstander kan forvandles til kunst. Jeg elsker den ideen. Har du laget noe nylig? Jeg malte noen gamle møbler for å gi dem nytt liv. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne se arbeidet ditt. Takk. Jeg liker også å lage med resirkulerte materialer. For en strålende måte å være miljøvennlig på. Det er det virkelig. Det setter et personlig preg på rommet ditt. Leksjon 13, reiseplaner. Hei, Anna, tror du det blir lange køer i fornøyelsesparken denne helgen? Hei, John, det avhenger av tiden på dagen vi går, antar jeg. Det er sant. Tidlige morgener er vanligvis mindre overfylte. Nøyaktig. Hvis vi kommer rett når de åpner, unngår vi kanskje hastverket. God idé. Vi kan planlegge å komme dit tidlig og nyte flere turer. Ja. I tillegg bør vi sjekke været også. Definitivt. En solrik dag ville gjøre det enda bedre. Og ikke glem å ta med snacks for å spare tid i køformat. Flott tips. På den måten kan vi bruke mer tid på å nyte attraksjonene. Leksjon 14, destinasjonsdrømmer. Morgen, Anna, har du bestemt deg for ditt neste reisemål? Hei, John, ikke ennå. Først må jeg sette et budsjett.
Det er et smart trekk. Hvilket budsjettområde vurderer du? Jeg tenker på noen $100. Jeg ønsker å holde det rimelig. Det høres fornuftig ut. Hvor tenker du å dra? Jeg vil gjerne besøke stranden eller kanskje en koselig fjellhytte. Begge alternativene høres fantastisk ut. Foretrekker du å slappe av eller utforske? Jeg liker en blanding av begge. Slapp av på stranden og fotturer i fjellet. Det er det beste fra to verdener. La oss lage en liste over steder å sjekke ut. Leksjon 15, motefunn. Hei Anna, jeg så deg prøve den kjolen. Passer mediet perfekt til deg? Hei John, ja. Det føles helt riktig. Jeg er glad jeg fant den. Det er flott. Fargen ser fantastisk ut på deg. Tror du det passer deg? Jeg tror det. Det er lyst og muntert, perfekt for sommeren. Absolutt. Det får virkelig frem personligheten din. Takk. Jeg fant også et matchende kjede og øredobber til den. Wow, det høres ut som det vil fullføre utseendet. Jeg håper det. Tilbehør kan virkelig heve et antrekk. Det gjør de definitivt. Planlegger du å bruke den til en spesiell anledning? Leksjon 16, historisk innsikt. Morgen, Anna, vet du om slaveriets historie i Amerika? Hei John, ja. Slaveri var en realitet frem til 1865. Høyre? Selv etter den datoen fortsatte mange svarte å jobbe på store gårder. Ja, livet var fortsatt utfordrende for dem til tross for endringene. Det er viktig å huske at historien former vår nåtid. Definitivt. Å forstå denne konteksten er avgjørende for fremgang. Jeg er enig. Det hjelper oss å sette pris på kampene og prestasjonene. I tillegg oppmuntrer det oss til å fortsette å gå inn for likestilling. Absolutt. La oss fortsette å lære å diskutere disse viktige emnene. Leksjon 17, omfavne positivitet. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg ikke følte meg trist lenger etter å ha fokusert på positive egenskaper. Hei John, det er fantastisk. Hva tror du hjalp deg mest? Jeg innså at min vennlighet er min beste egenskap, og det åpner dører til nye forbindelser. Det er en flott observasjon. Å være vennlig kan virkelig endre hvordan vi samhandler med andre. Nøyaktig. Det gjør samtaler morsommere og mindre stressende. Har du lagt merke til noen endringer i hvordan folk reagerer på deg? Ja. Folk virker mer villige til å engasjere seg og dele tankene sine. Det er fantastisk. Det skaper et mer positivt miljø. Det gjør det. Jeg er spent på å fortsette å pleie den vennlige siden av meg selv. Leksjon 18, teamdynamikk. Hei Anna, jeg tenkte at vi må ha en revidert plan for prosjektet vårt. Hei John, jeg er enig. Når vi har det klart, kan vi oppdatere våre interessenter.
Nøyaktig. Tydelig kommunikasjon er nøkkelen til å holde alle informert. Hvilke områder mener du vi bør fokusere på i den reviderte planen? Vi bør prioritere tidslinjer og ansvar for å sikre klarhet. Flott idé. På den måten vet alle hva de kan forvente. I tillegg vil vi kanskje inkludere eventuelle potensielle utfordringer vi forventer. Ja. Det er bedre å være forberedt på eventuelle hindringer som kan oppstå. Når vi er ferdige med alt, kan vi sette opp et møte med interessentene. Leksjon 19. Reisekomfort. Morgen, Anna. Jeg tenkte på hvor mye enklere flyreiser kan være med godt selskap. Hei John, sant? Det gjør definitivt flyturen morsommere. Og å ha interessante samtaler kan virkelig fordrive tiden raskt. Absolutt. I tillegg gjør deling av reiseopplevelser det enda morsommere. Har du noen minneverdige flyhistorier? Ja. Jeg ble en gang venn med personen som satt ved siden av meg, og vi pratet hele turen. Det høres flott ut. Endte du opp med å holde kontakten? Dessverre, nei, men vi hadde en fantastisk tid under flyturen. Noen ganger er det disse øyeblikkene som gjør reisen spesiell. Leksjon 20. Bevaringsbevissthet. Hei, Anna. Jeg leste om hvor viktig det er å øke bevisstheten om bevaring. Hei John, det er sant. Mange mennesker skjønner ikke hvor skjørt miljøet vårt er. Nøyaktig. Beskyttelse av dyreliv og naturressurser er avgjørende for fremtidige generasjoner. Hva er noen måter vi kan fremme bevissthet? Vi kan organisere fellesskapsarrangementer eller workshops om bevaringsemner. Det er en god idé. Å engasjere samfunnet kan ha en betydelig innvirkning. Vi kan også bruke sosiale medier for å spre budskapet videre. Ja. Det er et kraftig verktøy for å nå et bredere publikum. La oss brainstorme noen initiativer vi kan starte denne måneden. Leksjon 21. Interiørinspirasjoner. Morgen, Anna. Jeg lurte på om du kunne gi interiørbilder av de forskjellige rommene i huset ditt. Hei John, helt klart. Jeg elsker å dele hjemmeinnredningsideene mine. Det ville vært fantastisk. Jeg leter etter inspirasjon til mitt eget rom. Stor. Jeg har en koselig stue og et lyst kjøkken. Jeg vil gjerne se hvordan du har dekorert disse områdene. Jeg sender deg noen bilder. Jeg liker å blande farger og teksturer. Det høres vakkert ut. Jeg er nysgjerrig på dine favorittdesignelementer. Jeg liker å bruke planter og kunst for å gi rommene personlighet. Det er utmerkede valg. De gir virkelig liv til et rom. Leksjon 22. Byforvandlinger. Hei, Anna. Visste du at et mindre handelssted kan vokse til en viktig by? Hei John, ja. Det er fascinerende hvordan noen steder utvikler seg over tid. Nøyaktig. Denne byen startet som bare noen få bygninger, men ble et yrende sentrum. Det er imponerende.
Hva tror du bidro til den raske veksten? Sannsynligvis gjorde beliggenheten og ressursene den tiltalende for nybyggere. Det gir mening. God tilgang til vann og land kan tiltrekke mange mennesker. Høyre? Det er interessant hvordan byer kan gjenspeile behovene til lokalsamfunnene deres. Definitivt. Og disse endringene kan forme kulturen og økonomien i området. Jeg vil gjerne lære mer om historien til denne byen. Leksjon 23, Shakespearesk ekko. Morgen, Anna, har du hørt om rekonstruksjonen av noen historiske steder som skulle se ut på Shakespeares tid? Hei John, ja. Det er utrolig hvordan de bygger seg opp igjen for å se ut som det gjorde den gang. Nøyaktig. Det gir oss et innblikk i fortiden og kulturen i den tiden. Jeg elsker det. Det lar folk oppleve historien på en håndgripelig måte. Og til tross for sin alder, er London fortsatt en pulserende by full av liv. Absolutt. Blandingen av historie og modernitet er så fengslende. Tror du å besøke disse nettstedene gjør historien mer relaterbar? Ja. Det skaper en forbindelse som bøker alene ikke kan gi. Jeg er enig. Å oppleve atmosfæren kan utdype vår forståelse. Leksjon 24, vel brukt tid. Hei, Anna. Jeg tenkte på den kommende turneen vår. Hvor lang tid tror du det vil ta? Hei John, jeg tror det vil ta oss rundt 2 til 3 timer. Det høres overkommelig ut. Hva tror du vi får se under turen? Jeg forventer at vi vil besøke noen viktige landemerker og kanskje lære litt historie. Det ville vært flott. Tror du vi trenger noe spesialutstyr? Sannsynligvis bare komfortable sko og et kamera for bilder. God samtale. Jeg elsker å fange øyeblikk under våre eventyr. Jeg også. Det er fint å ha minner å se tilbake på. La oss sørge for å planlegge dagen slik at vi kan nyte hvert øyeblikk. Leksjon 25, sport og identitet. Morgen, Anna. Har du lagt merke til hvor mange kanadiere som bekymrer seg for amerikansk dominans i profesjonell idrett? Hei John, ja. Det er et viktig tema for mange mennesker. De ser det som en potensiell trussel mot kanadisk uavhengighet innen sport, ikke sant? Nøyaktig. Det reiser spørsmål om nasjonal identitet og stolthet. Jeg tror lokale ligaer er avgjørende for å bevare det unike. Ja. Å støtte kanadiske lag kan fremme en følelse av fellesskap. Synes du det er nok initiativer for å fremme hjemmesnekret talent? Jeg håper det. Å investere i ungdomsidrett kan bidra til å pleie fremtidige stjerner. La oss følge med på hvordan ting utvikler seg og fortsette å holde oss oppdatert. Leksjon 26, holde seg oppdatert. Hei, Anna. Har du fulgt med på de siste nyhetene om sport og kultur? Hei John, jeg prøver å holde meg oppdatert. Det er interessant hvordan det påvirker samfunnet vårt. Absolutt. Begivenheter kan forme opinionen og til og med politikk. Jeg er enig. Det er viktig å forstå konteksten til disse endringene.
I tillegg hjelper det å være informert oss med å engasjere oss i meningsfulle samtaler. Nøyaktig. Vi kan dele våre perspektiver med andre. Tror du sosiale medier spiller en rolle i hvordan vi mottar informasjon? Ja. Det er et kraftig verktøy, men vi må også være kildekritiske. Sikkert. La oss fortsette å diskutere disse emnene etter hvert som de utvikler seg. Leksjon 27, Øydrømmer. Morgen, Anna. Jeg har hatt lyst til å utforske et tropisk reisemål. Hei John, har du vurdert å besøke en øy? Det høres fantastisk ut. Øyer har ofte vakre strender og klart vann. Nøyaktig. I tillegg tilbyr de vanligvis unike kulturer og opplevelser. Hvilken øy vil du anbefale? Jeg har hørt gode ting om Bali og Maldivene. De er begge fantastiske. Hvilke aktiviteter kan vi gjøre der? Vi kan snorkle, gå på fotturer og til og med nyte lokal mat. NAM. Jeg elsker å prøve ny mat når jeg reiser. Leksjon 28, hotellinnsjekking. Hei, Anna. Jeg har nettopp bestilt et hotell for turen vår. Hei John, det er kjempebra. Hvor lenge blir du? Jeg skal bo i 3 netter, sjekke inn i morgen kveld. Perfekt. Vet du når vi kan sjekke inn? Jeg tror innsjekking starter klokken 15. Det gir oss tid til å utforske området før vi slår oss ned. Nøyaktig. Vi kan ta en matbit og deretter dra til hotellet. Høres ut som en plan. Har du sjekket hotellfasilitetene? Ja. De har et basseng og gratis frokost, som er flott. Leksjon 29, betale opp. Morgen, Anna. Jeg lånte en bok av deg forrige uke. Hei John, ikke noe problem. Likte du det? Ja, jeg elsket det. Jeg er glad jeg lånte den. Det er flott å høre. Så hvor mye skylder jeg deg for det? Nei, det er greit. Du trenger ikke betale meg tilbake. Er du sikker? Jeg vil gjøre det rettferdig. Jeg er positiv. Bare nyt boken. Vel, hvis du er sikker, setter jeg pris på det. Selvfølgelig. Jeg kan alltid låne deg flere bøker i fremtiden. Leksjon 30, vinterarbeid. Hei, Anna. Vinteren er her, og jeg måtte måke snøen av stiene og innkjørselen. Hei John, det høres ut som hardt arbeid. Hvordan gikk det? Det var tøft. Jeg hjelper faren min med det hvert år. Det er hyggelig av deg. Å måke snø kan være ganske slitsom. Ja. Spesielt hvis det er mye snø å rydde. Har du noen tips for å gjøre det enklere? Å ta pauser er viktig. Det bidrar til å unngå tretthet. Gode råd? Det er viktig å sette fart på seg selv. Og å ha på seg lag holder deg varm mens du jobber ute. Leksjon 31,
Paris Dreams. God morgen, Anna. Ja. Jeg planlegger en tur til Paris. Wow, det høres fantastisk ut. Når drar du? Jeg reiser om 2 uker. Jeg kan ikke vente med å utforske. Det er spennende. Har du en liste over steder du vil besøke? Definitivt. Jeg vil se Eiffeltårnet og Louvre. Gode valg. Har du vært i Paris før? Nei, dette blir min første gang. Jeg er ivrig etter å oppleve kulturen. Du kommer til å elske det. Maten, kunsten og arkitekturen er fantastisk. Jeg har hørt det. Jeg vil også prøve autentisk fransk mat. Leksjon 32. Navigere i byen. Hei, Anna. Jeg har hørt at det er godt merkede gangstier i byen. Hei, John. Ja. Det gjør det mye lettere å gå rundt. Stor. Er det en app eller et kart jeg kan bruke til å navigere? Absolutt. Det finnes flere apper som viser turveier og attraksjoner. Det er nyttig. Hvilken app anbefaler du? Jeg foreslår at du bruker Google Maps eller en dedisert byguide. Perfekt. Jeg skal laste ned den før turen min. God idé. Det vil hjelpe deg å finne de beste veiene og unngå å gå deg vill. Jeg setter pris på tipsene. Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden min på å utforske. Leksjon 33. Markedsføringsinnsikt. Morgen, Anna. Hva synes du om markedsføringsstrategien vår? Hei, John. Jeg tror det må forbedres. Vi bør fokusere på målgruppen vår. Jeg er enig. La oss analysere gjeldende resultatberegninger. Ja, å forstå dataene vil hjelpe oss med å identifisere svake punkter. Bør vi også vurdere tilbakemeldinger fra kunder? Absolutt. Tilbakemelding er avgjørende for å gjøre informerte endringer. Hvilke områder mener du vi bør prioritere? Jeg tror at en styrking av vår tilstedeværelse på sosiale medier kan tiltrekke flere kunder. Det er et smart trekk. Engasjerende innhold kan virkelig gjøre en forskjell. Leksjon 34. Minneverdige opplevelser. Hei, Anna. Har du lagt merke til at de enkleste opplevelsene ofte viser seg å være de mest minneverdige? Jeg er helt enig, John. Noen ganger skaper uventede øyeblikk varige minner. Hvilke opplevelser dukker opp for deg? Jeg husker en spontan biltur med venner. Latteren og samtalene gjorde det uforglemmelig. Har du hatt en lignende opplevelse? Ja. En piknik i parken ble til et eventyr da vi gikk oss vill. Vi endte opp med å oppdage et vakkert skjult sted. Er ikke det fantastisk? Absolutt. Det er fascinerende hvordan uplanlagte hendelser kan føre til glede. Planlegger du noe spontant snart? Definitivt. Skal vi begynne å brainstorme ideer for vårt neste eventyr? Vi kunne utforske nye steder og prøve lokal mat.